Så heldig jeg er som får lov til å være hos dere i dag igjen. Jeg var her ved, når vi, det var advent. Og nå er jeg så heldig å være her igjen. Det er flott å se søskene sine, for vi er jo søsken, brødre og søstre. Det er noe, et godt, fint, gammelt. Det har vel vært så lenge evangeliet har eksistert, det å kalle hverandre brødre og søstre, for det er jo det vi er i Jesus Kristus, vi som tror. Vi er ikke fettere og kusiner, men vi er så nære at vi er søsken. Og så er det sånn av og til at det er, kan være ulike synspunkter og meninger i en søskenflokk, men vi er søsken, født av den samme far, Gud i himmelen. Det er nydelig for meg å være her. Og så flott å se en flergenerasjonsmenighet. Det er ikke noe som gleder meg mer enn det. Se en flergenerasjonsmenighet, en familie, som i et hjem, som burde de også være i for Guds forsamling. Små og store, barn og unge, gråhåret og sorte i hodet. Det er sånt som livet har med seg. Så jeg er veldig takknemlig for å være her. Og sist jeg var hos dere, avsluttet jeg med å lese velsignelsen over oss. Og i dag vil jeg kunne bare fortsette å dele noen tanker om Guds velsignelse. Og det er den velsignelsen som vi henter i Det gamle testamentet. Der kommer han på veggen nå. Men nå er det jo det at mikrofonen, den følger ikke etter meg. Så jeg skal prøve å stå her. Ellers er jeg litt sånn vital av meg. Jeg kan bevege meg både fram og tilbake, opp og ned. Men i dag skal jeg holde meg i skinnet. I mitt gode skinn, går det an å si det sånn. Velsignelsen, ja. Velsignelsen, slik vi har fått den i det gamle testamentet, det er mer enn en vanlig bønn. Velsignelsen, det er en forkynnelse og en proklamasjon, en sterk proklamasjon om Guds tanker for oss. Velsignelsen er gitt av Gud, og den er gitt til hans folk. Den er vår eiendom, det er en dyrebar skatt som Gud har ønsket å proklamere og si over oss. Velsignelsen formidles av dem som tror, og ikke bare som i Det gamle testamentet, at det var prestene som fikk lov til å stille seg frem og lyse velsignelsen over folket. I dag er vi alle prester, og i dag kan vi alle bruke denne Guds velsignelsen og disse ordene, og ønske hverandre godt i Herrens navn. Fjerde Mosebok viser oss hvilken situasjon Israel var i da disse velsignelsens ord ble gitt. De var kommet ut av Egypt. De hadde leiret seg rundt Sinai berg. Loven var gitt, tabernaklet var bygd, og prestene var innsatt. Og de følte en viss form for trygghet måtte de ha gjort. For det sies og menes at ved Sinaisberget der, så hadde de slått leir, og det var jo tabernaklet som var sentrum i leiren der. Og vi vet at i tabernaklet der lyste Guds nærhet og Guds godhet. Og de følte nok en viss trygghet da de var samlet der. Et års tid, omtrent kan det ha vært, så var det der. De følte en viss form for trygghet i det som var kjent, nært, og godt for de da, men plutselig så var tiden kommet til å bevege seg videre. For mens de er der, leira rundt tabernaklet, så står det i femte Mosebok, Herren vår Gud talte til oss ved Horeb og sa, lenge nok har dere oppholdt dere ved dette fjellet, nå må dere komme videre. Og sånn er det vel med oss mennesker i dag også, at vi føler en viss trygghet, og sånn skal det være, i det kjente og i det kjære. Men så plutselig så vil Gud ha oss videre, både som enkeltmennesker og som menigheter.
Lenge nok har dere vært på samme ståsted, nå må dere komme dere videre. Og da kan vi kjenne på den utfordringen som ligger i det, at Gud vil ha oss videre. Ett år på samme sted var lenge nok for Israels folk i den gangen. Gud hadde noen nye planer, noen tanker for dem. Nå skulle de bevege seg mot det som var målet for deres vandring ut fra Egypt. De skulle til Kanaans land, løfteslandet, der Gud selv skulle være deres herre, konge og deres forsørger. Og visst nok så skal det ha dreit seg omtrent for en 11 dagsmarsjer ifra det de var nå og til grensen til løfteslandet. Og det grensen og det stedet hvor de skulle begynne å bevege seg inn i løfteslandet, det hette Kadesh Barnea. Du har sikkert lest om det. Og jeg måtte slå opp og finne ut Kadesh Barnea. Betydde det noe spesielt, disse to underlige fremmende ordene? Ja, det skal visst nok ha betydd at Kadesh, det betyr hellig eller innta landet. Barnea, det betyr vandringens ørken. Altså, de kunne velge enten mot det å gå inn i løfteslandet, eller fortsette å leve et liv i et ørkent landskap, som det var jo. Og så kjenner du historien at Moses sendte speidrene inn i landet for å se om det kunne være slik Gud hadde sagt. Og så kommer speidrene tilbake, 12 stykker i antall kommer tilbake, og så forteller de at ja, det er virkelig slik som Gud har sagt, landet flyter med melk og honning. Og med seg hadde de et bevis, ikke sant? Du kjenner den store drueklasa av vinstokken som de bar imellom seg og hadde med for å vise at de ser hvilken rikdom det er i løfteslandet. Det er virkelig slik som Gud har sagt. Så la oss innta løfteslandet. Men så var det noen da, ja, de hadde faktisk flertall, 10 stykker som sa, ja, vi har sett det med egne øyne, det er slik. Men samtidig så legger de til, men det folket som bor der, de er mye sterkere enn oss. Så i deres øyne så var vi vel som, ja, vi var små. Vi har ingen sjanse til å innta det landet. Så det er nok best at vi blir på det her stedet, Kadesh Barnea, og ikke våge oss inn i det som Gud vil ha oss inn i. Men så var det 2 menn, Kaleb og Josva. De hadde sett noe annet når de var inne i løfteslandet. De hadde også sett samme utfordringene, men samtidig mellom utfordringene og seg, så stilte de Guds ord og Guds løfter. Så de hadde en helt annen holdning til utfordringene som lå der fremme. Så de sa, sett bare ikke Gud på prøve med å snakke imot dere. La oss innta løfteslandet. Men frykt og tvil kom inn i menigheten, og de valgte å bli på grensen til løfteslandet. Tenk deg det at de kunne se inn i løfteslandet, men allikevel så valgte de å bli der på grensen, fordi at utfordringene for det ukjente ble for skremmende og for vanskelig. Så de valgte å bli. Frykt og tvil kom. Og sånn kan det vel bli for noen av hver også i dag, at når Gud minner oss på ordet og løftene og mulighetene, så kommer frykten og tvilen, og så velger vi å bli i det trygge. Men skal vi få oppleve oppfyllelsen av Guds ord og Guds løfter til oss, så må vi våge å ta noen skritt videre inn i det ukjente. Men det er kjent av Gud, og Gud har allerede vært der i vår fortid. Han har for eksempel for oss lovet at hvor 2 eller 3 er samlet i mitt navn, der er jeg midt iblant dem. Tenk så skjønt da. Og i dag oppfyller vi første delen av det her ordet med mer enn 2 eller 3. Og så er den usynlige Jesus Kristus selv er til stede ved den hellige ånd.
Og summen av Guds velsignelse, det er selvsagt Jesus Kristus. Og vi har jo Jesus Kristus iblant oss. Det er summen av velsignelsen som Gud har gitt menneskeheten. Det er Jesus Kristus. Det finnes ikke noe større, noe bedre, noe tryggere, noe saligere enn å få oppleve Jesus Kristus i sitt hjerte. Og så er jo Jesus Kristus, han er ikke uinteressert i våre liv, i vår hverdag, i våre utfordringer. Han er interessert i oss og kjenner dagen før den har kommet. Så vi kan ikke, behøver ikke føle på utrygghet, vi kan føle på trygghet og oppmuntre hverandre til å ta nye tak og til å gå videre. Han som har gitt løftene, han er mektig til å oppfylle det og gi det. Det var ikke bare Israelsfolket, altså som møtte på utfordringen og inntil landet. Det var ikke bare de som stod på grensen, Kadesh Barnea. Det gjør vi også, og jeg kjenner det spesielt selv også, at det står innenfor veivalg stadig gjennom livet. Gerhard, hva våger du? Hva vil du videre med livet ditt? Jo, jeg ønsker at Guds ord skulle bli tryggheten, enda større trygghet i mitt liv, slik at jeg våger å gå med Gud. Så vi er også vår Kadesh, vårt Barnea, så vi må gjøre valg, og så er det sånn, resultatet kan bli det samme som det ble for Israels folk, det samme resultatet kan bli for oss. Altså, velger vi å gå med Gud, så kan det bli en hellig handling som vil føre oss inn i noe godt. Vi kan innta vårt løftesland, eller om vi velger å bli stående i Barnea, da kan det bli en ny tid med vandring i ørkenen, og tenk det at dette Israels folket som da ikke vågde, og vi kan jo godt forstå de, kan veldig godt forstå de, at frykten for det ukjente ble for stor, så de valgte å bli, men resultatet ble jo 40 år i ørkenen, og hele den generasjonen som sto imot Guds ord og Guds løfter, døde ut i ørkenen. Ja, ikke alle, det vil si det var to personer, Kaleb og Josua, og de var jo eldre enn deg, Alf. Alf er snart 80, som han nevnte på. Men det er jo flott, det er da livet begynner. Det var da det begynte for Kaleb og Josua. Så de to godt voksne karene, de overlevde alle de andre som valgte å la mismotet ta overhånd. Og så fikk de gå videre med Gud, og så fikk de oppleve oppfyllelsen av løftet. Jeg vil gi dere hele landet. Og hvert område dere setter deres fot på, det er deres. Og det er en åndelig lov at det vi setter vår trosfot på, det blir vår eiendom, det blir vår opplevelse, det blir noe som ikke tilhører bare de andre som levde den tida, da vi kanskje ønsker å leve det, da det var liv og vekkelse, fulle hus og ingen lapper som står denne raden er stengt. Men vi bør ikke å dvele ved det, vi kan bevege oss videre fremover og tenke at Gud har noe for min generasjon, for min familie, for min fremtid. La oss lese velsignelsen slik som den står. Da leser han sånn som jeg har den skrevne, det er slik at det ikke blir forskjellige oversettelser. Det er jo sånt at der oversettelsene kan være litt forskjellige. Men slik som den står, 4. Mosebok 6 og fra vers 24. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfter sitt åsyn på deg og gir deg fred. Slik skal dere legge mitt navn på Israels barn, og jeg vil velsigne dem, og jeg vil velsigne dem. Ja, det er nesten som en treenig bekjennelse her. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren være deg nådig, Herren gi deg fred. Slik skal dere legge mitt navn på Israels barn, og på, hva legger det navnet Herrens navn på oss i dag,
Og da er det lovt at Herren skal bevare oss. Han skal være oss nådige. Han skal gi oss fred. Han skal beskytte oss og ikke forlate oss. Han er en trofast Gud. Herrens åsyn. Altså, vi kan jo være utsendere for et budskap. Og det er jo det vi er. Men her, Herrens åsyn, hvorfor det er oversatt eller er sagt sånn, det er det at Herrens åsyn, det betyr at det er Gud selv. Ikke en i stedet for Gud, men det er Herrens åsyn. Det er personligheten selv. Det er Gud selv som er lov til å bli med. Og sånn er det også i dag. Det er Gud selv, vi er den hellige ånd, som har lovt å bli, oss, bli med oss. Herrens åsyn betyr at Gud selv vil bli med. Velsignelsen, sånn som jeg forstår den, er både åndelig og materielt. Det er frelse for sjelen vår. Det er mat og drikke. De fikk manna, de fikk vann midt i ørkenen. Og det samstemmer veldig bra med Fader vår. Gi oss i dag vårt daglige brød. Og det daglige brød, det er ikke bare det brød vi putter i munnen, min kjære venn. Men det huset ditt, det hjemmet ditt, det er kanskje bilen din, det er til og med smarttelefonen. Altså, det er det som vi trenger til for å leve på, ikke en overflodsliv og en selviskhet, men det vi trenger for å leve som mennesker på en god måte. Gi oss i dag vårt daglige brød. Det inneholder Guds løfter og Guds velsignelser til oss. Det er helse for kroppen. Vi kan tenke på den gangen slangen kom og stakk menneskene og gjorde de syke, så ble det løftet en kobberslange opp i ørkenen. Og alle de som så på kobberslangen, de ble friske og fikk helsen tilbake. Og velsignelsens sum, som han sa, det er Jesus Kristus. Og det står om han i Jesaja-boka, kapittel 53. Men han ble såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger, og straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Er ikke det skjønt? Kan vi våge å tro det i dag? At ved hans sår har vi fått legedom, ved det at han gikk i mitt sted og gjorde det som Gud forventet eller forlangte av den gammeltestamentlige menigheten, men som ikke de hadde noen mulighet menneskelig sett til å oppfylle. For Guds velsignelse i Gamle Testamentet, det handler om velsignelse eller forbannelse. Og skulle det inn i velsignelsen, så var det også noen betingelser lagt til det. Dersom dere i ett og alt gjør det som jeg har befalt dere, i ett og alt gjør det som jeg har befalt dere. Og stakkars folk, de kunne jo ikke annet enn å mislykkes. Men i dag er den samme velsignelsen lyst over oss og kommet til oss, men ikke ved at vi i ett og alt klarer å gjøre det. For det som vi skulle ha gjort, det har Jesus gjort for oss, slik at det er fullbrakt. Og vi med frimodighet kan ta imot Guds velsignelse for våre liv. Og noen ganger bruker Gud forskjellige metoder for å bringe velsignelse til oss. Og han vet akkurat hvilke metoder han skal bruke for deg og meg, slik at når det kommer ting i vår vei som ikke vi forstår, så fortvil ikke, kanskje det er Guds måte og Guds vei for å velsigne deg, for å føre deg videre i ditt liv, i din sammenheng. Jeg leste om en fortvilet situasjon i 2. kongebok, kapittel 7, og fra vers 7 og utover skal jeg bare nevne, referere det ganske kort. Det var så at byen Samaria, den var beleiret av fiender, og nøden var så stor der at de begynte å spise sine egne barn. Ja, du kjenner historien, det er helt fryktelig. Nøden var så stor at det var to mødre som bestemte seg for. Den ene som sa, du, i dag skal vi overleve, så i dag så spiser vi mitt barn, og i morgen så kan vi spise ditt barn. Og i sin nød og sin fortvilelse så gjorde de det. Ja, det er ikke til å tenke tankene en gang, og det bør vi ikke gjøre heller. Men nøden og prøvelsene kan bli så vanskelig
at vi gjør ting som vi vet vi ikke skal gjøre, men som ble gjort allikevel. Og i Samaria så var alle som bodde i byen der, det var i samme stilling, det være seg kongen eller profeten Elisha, de var innestengt i byen og kjente på den samme nøden, og de hadde nok forskjellige synspunkter og meninger, hvordan skal vi komme ut av denne fortvilte situasjonen. Men kanskje de som hadde det verst av de alle, det var fire spedalske menn, som det står, de var jo utvist fra byen på grunn av sin spedalskhet, og satt på utsida av byporten. Og profeten Elisha sier, han hadde profetånden, så han kunne si følgende. Da sa Elisha, hør Herrens ord, så sier Herren, i morgen på denne tid skal et mål fint mel være å få for en sekel, og to mål byggmål for en sekel i Samarias port. Og da er det en av de som hører det som sier at nei, det er ikke mulig. Selv om Gud skulle sette luker på himmelen, så ville ikke det være mulig. Men sånn ble det. Og den han som ikke klarte å tro og tenke at det kunne bli mulig, når undret skjedde, så ble den mannen trampet ned av de andre, for de andre de løp mot det som var deres redning, men han klarte ikke å følge med og ble trampet ned på grunn av sin tvil. Skal jeg kanskje ikke kalle det vantro, for vi kan jo godt forstå at det var umulig å tenke tanken at det skulle bli mat i overflod i den byen som nå hadde hungersnød så stor. Men du, jeg har lyst til å si at gjenta meg selv. Gammeltestamentets velsignelse hadde noen betingelser dersom dere. Men den nyetestamentlige velsignelse er av nåde og ikke av gjerninger. Ikke av gjerninger for at noen skulle rose seg selv. Ja, se på meg, jeg har klart det. Nei, ingen har klart det. Det er av nåde og ved tro. Velsignelse av nåde som mottas ved tro. Og skal vi videre inn, så er det også selvsagt med lydighet å gjøre. Vi må være lydige. Men de som berget hele Samaras situasjonen, profeten han profeterte ut, og det var sant og riktig, sånn ble det. Men de fire fortvilet spedalske menn som satt på utsida, de begynte en samtale, en dialog. Og så sa de til hverandre omtrent sånn at, ja, sitter vi her, så kommer vi til å dø, og vi kan ikke gå inn i byen. Så la oss gjøre noe. La oss gjøre det umulige, det utenkelige. La oss gå til fienden, og så be om nåde der kanskje de vil spare vårt liv og berge oss. Og så gikk de mot fiendens leir. Og så hadde Gud allerede vært der og skremt fienden, så fienden de hadde jo lagt på flykt, for de syntes at de hørte en veldig hær som kom mot dem. Og de flykter for sitt liv, og hele leiren og all rikdom og all mat etterlater de seg. Så de fire spedalske mennene som var i den mest håpløste situasjonen, det var de som fikk del i den første velsignelsen av mat og drikke og klær og trygghet. Og så sitter de der og tenker at, ja, her kan jo vi kanskje sitte og kose oss. Men så fortsetter de samtalene. Det vil ikke være rett av oss å bare tenke på oss selv. Nå har vi et gledens budskap å fortelle. La oss gå inn i byen og fortelle at fienden har flyktet. Og så skjer det da at hele Samarias befolkning kan gå ut og se at fienden har flyktet og etterlatt seg alt det som var deres behov for å leve videre, mat og drikke og det som følte med. Og sånn tenker jeg at Gud har noe foran der for deg og meg, og det som vi ser som umulig, og som vi ser som at der er jo fienden. Nei, det er ikke sikkert fienden er der allikevel, for hver dag er nok med sin plage, og Gud har vært i forveien. Så la oss bare oppmuntre hverandre til kjærlighet og gode gjerninger. Oppmuntre hverandre til å gå inn i det ukjente for å oppleve Guds hjelp og Guds nåde i våre liv. Så sier Herren, i morgen på denne tid skal det et fint mål være å få
for en sekel og to mål byggmølle for sekel i Samarias port. Av og til snakker Gud profetisk til oss, og av og til gjennom den samtalen som vi kan ha med hverandre, og da er det viktig at ikke vi snakker ned Guds ord og Guds løfter, men vi må snakke opp Guds ord og Guds løfter, slik at det tennes denne troen i våre liv, så vi sier til hverandre, ja, la oss gå og se Herrens velgjerninger. Så det at Gud måtte bruke fire spedalske menn, det er jo helt utrolig. Men Gud velger ut å bruke de som er lydhøre og de som våger å si og gjøre noe som menneskelig sett er dårskap. Du, det er bedre å være en dåre i menneskers øyne enn å gå glipp av Guds velsignelse. Av nåde ved tro, ikke av gjerninger, for at ingen skal rose seg. Av nåde og ved tro. Av nåde og ved tro. Og Gud kan gjøre noe fantastisk ut av de vanskeligste situasjoner som vi mennesker kommer i, hvis vi bare våger å stole på det ordet. Og i dag er det jo blitt sånn. Jeg tenker ikke på koronaen, men tenker på andre ting i landet vårt og i lovgivningen som gjør at vi må bestemme oss for at vi vil tro på den boka der. Vi vil tro på den boka, og vi vil gå på Guds ord, vi vil gå med Guds ord, vi vil stå med det selv om det ser ut som at de som er der er flere enn oss. Nei, det er feil. Ja, og det spiller ingen rolle om de er flere, for vi tror jo på Gud, og Gud er med oss. Gud vil ta vare på seg selv, sitt ord, sine løfter. Og så er det så nydelig det, som det var vel Alf som nevnte det, nesten beklaget at det var gamle sanger. Det er ingenting å beklage, Alf. For det er budskapet i sangen som teller. Og selv de eldste sangene, når Guds ånd er i det, blir levende og blir ferskvare. Og derfor har ikke jeg formidlet antageligvis ikke et eneste nytt ord eller en eneste ny tanke i dag. Det har jeg hørt alt sammen før, bare sagt på en annen måte. Men når Guds ånd kommer, så blir den boka, selv om velsignelsen er gitt for 3000 år siden, så er det ferskvare. Det er ferskvare for oss i dag. Det er en levende virkelighet. Så tusen takk for at jeg fikk være og bringe disse ord og tanker til dere. Gud velsigne baptistmenigheten. Gi alt det de trenger til Herre, til ånd, sjel og kropp. Takk, Herre, at din velsignelse er både åndelig og materiell. Så jeg velsigner dette huset i Herrens navn med alt det som er deres behov. På samme måte som jeg tenker på min forsamling, Philadelphia, at Gud må sørge for den. Ellers så er alt håp ute. Ja, alt håp er ute. Hvis ikke Gud bygger, så bygger vi forgjeves. Så det må bli nåde på våre liv, så vi bygger med ordet og den hellige ånds verk, så det kan bli stående det som Gud har begynt så skjønt, både her i Ingeborgdalen og oppe på Harebakken. Gud er nådig. Du nevnte på om jeg kunne lyse velsignelse, men du tenkte kanskje litt etterpå, ikke sant? Litt senere, ja. Da har jeg i grunnen fått delt det som jeg hadde tenkt og notert meg her.